Matematikk 1T, faktorisering. Å faktorisere et tall eller et uttrykk vil si å skrive det som et produkt av flere faktorer. 24 må jo være det samme som 2 ganger 12. 12 igjen er 2 ganger 6, så da får vi 2 ganger 2 ganger 6. Og 6 igjen er det samme som 2 ganger 3, og da har vi 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Vi kan, hvis vi vil, også skrive dette som 2 i 3 ganger 3. Dette kalles primtallsfaktorisering, fordi alle tallene her er primtall. Og når jeg står igjen med bare primtall, vil det ikke være mulig å faktorisere videre. Et primtall er jo et tall som kun kan deles på en eller seg selv. Det går ikke an å dele det opp i flere faktorer. 14a i andre b. Her kan 14 skrives som 2 ganger 7. A i andre er jo a ganger a, og b er bare b. I en del tilfeller vil vi faktorisere ved å finne felles faktor i ledd. 2a minus 6, her er jo 2a 2 ganger a, og 6 er 2 ganger 3. Begge ledder har 2 som en faktor. 2 er en felles faktor. Hvis jeg setter det 2-tallet ut forbi en parentes, så står jeg igjen med a minus 3 inni parentesen. Vi kan alltid sjekke om en sånn faktorisering er korrekt ved å prøve å gange ut parentesen og se at vi da kommer tilbake til det uttrykket vi startet med. 2 ganger a er 2a, 2 ganger minus 3 er minus 6. 4a i andre pluss 8ab. Jeg faktoriserer hvert ledd og ser om jeg har en eller flere felles faktorer som kan settes ut forbi en parentes. 4 er 2 ganger 2. A i andre er a ganger a, så det første leddet ble 2 ganger 2 ganger a ganger a. Pluss 8 da, som er 2 ganger 2 ganger 2, altså 2 i 3. Ganger a ganger b. Her ser jeg at begge ledder inneholder 2-tall, og 1a er også felles i begge ledder. Dermed er 2 ganger 2 ganger a felles faktor som kan settes ut forbi en parentes. Fra det første leddet står jeg da igjen med kun a, og fra det andre leddet står jeg igjen med 2 og b, altså 2 ganger b. Vi vil gjerne skrive dette som 4a ganger a pluss 2b. Med litt trening så vil en fort se hva som er de felles faktorene, og kunne i sånne tilfeller som dette gå rett ifra dette uttrykket vi startet med og til dette. Faktorisering ved hjelp av kvadratsetningene. Den såkalte tredje kvadratsetning lyder a pluss b ganger a minus b er lik a i andre minus b i andre. Når vi bruker kvadratsetningene til faktorisering, så bruker vi de baklengs. Altså, vi starter med uttrykk på a i andre minus b i andre i dette tilfellet, og ser at det kan vi skrive som a pluss b ganger a minus b. Så hvis jeg har x i andre minus 16, så er jo 16 det samme som 4 i andre. Og nå har jeg et uttrykk som er på denne formen, x i andre minus 4 i andre. Da må det kunne skrives på denne formen her, altså som x pluss 4 ganger x minus 4. 4x i andre minus 9. 4x i andre er det samme som 2x ganger 2x, altså som 2x opphøyd i andre, mens 9 jo er det samme som 3 i andre. Nok en gang så har jeg et uttrykk som er på formen a i andre minus b i andre. I stedet for a så har jeg 2x, i stedet for b så har jeg 3. Da må dette kunne skrives som 2x pluss 3 ganger 2x minus 3. Det er helt klart tredje kvadratsetning som blir mest brukt
til faktorisering av de tre kvadratsetningene. Men vi skal se på et eksempel med første kvadratsetning i tillegg. Første kvadratsetning sier at a pluss b i andre er lik a i annen pluss 2ab pluss b i andre. Den må kunne brukes baklengs hvis jeg klarer å skrive et uttrykk på denne formen, a i annen pluss 2ab pluss b i andre, så må det kunne skrives som a pluss b opphøyd i andre. Et eksempel er x i annen pluss 8x pluss 16. 8x er jo det samme som 2 ganger 4 ganger x, og 16 er det samme som 4 i andre. Og hvis jeg skriver disse tre faktorene i en litt annen rekkefølge, så vil vi se det følge dette mønstret her, for da kan jeg skrive x i andre pluss 2 ganger x ganger 4 pluss 4 i andre. Og dette leddet her, x i andre, det tilsvarer jo a i andre i formelen. 2 ganger x ganger 4, det tilsvarer jo 2 ganger a ganger b. Og 4 i andre tilsvarer b i andre. Da må dette kunne skrives på denne formen, a pluss b i andre, og med a lik x og b lik 4, så skulle det da bli x pluss 4 opphøyd i andre. Andre kvadratsetning kan brukes til faktorisering på akkurat samme måte.